Mats Cato målskred en forrykende første gang, 4-0 til pause, full kontroll i andre gang også. Hvordan opplever du en solid seier over, over Elverum på Hjemslund? Nei, det var solid. Fra, egentlig fra første spark på ballen. Jeg synes vi styrer kampen, ja, egentlig hele kampen. De har ingen, egentlig ikke noe å komme med. Og vi går ut i vårt vanlige høye press, og det funket kanskje enda bedre i dag. De prøver å spille seg litt ut, og vi er ganske gode på å stoppe folk som ønsker å spille seg ut. Og så var vi litt sånn ekstra på, og da fikk vi mye brudd, og så ble det en del mål til slutt. Du selv tegnet på skåringslista to ganger. Hvordan var det? Nei, det var jo helt nydelig det. Jeg hadde lyst til å score to i dag, så derfor gjorde jeg det. Så enkelt? Nei, det er ikke så enkelt. Det er det ikke. Det er faktisk ikke det. Ja, jo, enkelte kamper jeg ikke har skåret i det hele tatt, så det er ikke så enkelt. Det er over 3000 personer på Hjemslund i dag. Bra liv å røre. Hvordan var det å spille foran et bra tilsatt Hjemslund? Nei, det er jo sånn som dette her skal være på Hjemslund. Jeg sier ikke at det er dårlig til vanlig, men det er liksom når det er denne atmosfæren her, da er det liksom... Da er du på nivå med det Kongsvinger bør stå for. Men vi har selv takket veldig andre divisjon. Kanskje neste år med noen gode resultater i første divisjon, så vil vi se lignende tendenser her på Hjemslund.